Det her ved Bygdølokket over E18 i Oslo i morges. Den røde Volvoen ble til slutt presset av veien av politiet etter en forfølgelse som begynte ved Vinterbro sør for Oslo. Underveis ble det avfyrt skudd mot politiet. Ingen ble skadet under jakten utfor kjøringen, men en av politibilene fikk betydelige skader. Hendelsen skapte store trafikkproblemer i mange timer. Kronisk syke og utbørn ble pågrepet på Bygdølokket. To tyrkere dømt i Norges største menneskesmuglersak. Under dekke av å delta i mosjonsløp ble 168 mennesker smuglet inn i Norge. Pål Arne Fagernes tror han er ferdig som spydkaster etter narkotikaavsløring. Friidrettsforbundet vurderer å ta fra ham all støtte. God kveld, her er Østlandssendingen. En dramatisk biljakt på en væpnet mann gjennom Oslo i morges endte ved Bygdøylokket. Resultatet var trafikkaos og to ramponerte biler, men det kunne ha gått atskillig verre. Her på Bygdøylokket endte biljakten ved 6.30-tiden i dag tidlig. Politiet måtte presse en bil med en bevæpnet mann bak rattet ut av veien for å stanse den. Det startet med at en polititjenestebil fra Follo politidistrikt oppdager en bil som kjører vinglete i Nordbytunnelen. Og de forsøker å stanse den med tanke på at det kunne være en promillekjører. Men bilen stanset ikke, og ved Nordstrand ble situasjonen plutselig alvorlig. Og jeg hører plutselig en voldsom smell bak meg. Og så kjører jeg litt videre og kikker da i speilet og ser en politibil komme susende med blålys. Og så suser det da en rød stasjonsvogn foran meg i kollektivfeltet og politibilen på hjul. Og i god tid før et lyskryss så stopper begge disse bilene. Ser jeg politifolkene går ut av bilen, og akkurat da smeller det to ganger til. Og da skjønner jeg at dette er ikke noe eksospottesmell, dette er pistolskudd. Så da bremser jeg også og stopper farten for ikke å komme for nærme det som skjer. Hvor alvorlig var situasjonen? Ja, situasjonen er alltid alvorlig når det blir avfyrt skudd mot polititjenestemenn. Så de følte seg truet i den situasjonen og ville prøve å stanse mannen, og avfyrte derfor varselskudd. Etter et nytt mislykket forsøk på å stanse bilen ved festningstunnelen, sperret politiet til slutt veien ved Bygdøylokket og pågrep den mistenkte. Denne biljakten endte uten alvorlige skader. Nei, det er jo klart at pulsen blir litt høyere, og man tenker jo umiddelbart på om det kunne vært farligere enn det det så ut til, at skudd kunne gått i en annen retning og så videre. Men det gjorde det nå ikke, så etter hvert så har pulsen blitt normal igjen. Ja, Arne-Erik Hennum, kan folk være trygge på at politiet har kontroll i slike situasjoner? Ja, det tror jeg kan si at vi kan være trygge på. Det er veifarendes sikkerhet som først og fremst legges til grunn i vurdering av sånne situasjoner fra vår side. Du er leder for politiets operasjonssentral. Og hvem er det som avgjør når slike biljakter skal igangsettes, og det viktigste kanskje når de skal avsluttes? Det er føreren av tjenestebilen som vurderer det. Det er de som står oppe i situasjonen, og situasjoner som ofte består av en gjerningsmann og en kriminell handling, og de ønsker å kontrollere eller pågripe vedkommende. Og da er det... Men hvis vi går til en konkret situasjon, mange vil huske den tragiske hendelsen i forbindelse med en biljakt på Økeren i fjor, der en ung mor mistet livet. Har det blitt flere slike biljakter i de senere årene? Nei, det har ikke vært noen endring i generelle antall forekomst av biljakter. Jeg tror det er et ganske jevnt, stabilt nivå. Vi har kanskje blitt strengere og mer forsiktige med å bruke det virkemidlet. Men du sier altså at det er den enkelte polititjenestemann som har ansvaret i en sånn situasjon. Det er et enormt ansvar for en enkelt person, er det ikke det? Jo, det er det. Og vi legger også mye vekt på å sette tjenestemenn i stand til å mestre slike situasjoner og gjøre de riktige vurderingene i sånne situasjoner ved opplæring og kurs og trening og øvelse. Rett og slett psykologisk trening, da? Nei, praktisk trening kan du si i slike situasjoner. I dag falt det dom